God dag, og velkommen til Lindalandet. Her skjer det litt saker og ting. Det skjer også at det har vært regn. Så den snøen vi sleit med å måke bort her, eller masse ferge som 35, da, den har nå begynt å bli til is. Men da får vi se hva nytt som har skjedd her. Ja, nede ved hovedveien ankommer en traktor på krokbil. Denne er kjøpt inn for å erstatte Daviden, som har vært en trofast arbeidsgjest for oss og har gjort jobben sin i mange, mange år, og nå er den ferdig. Dette er en kraftigere traktor, 4 sylindere og en motor på 4,15 liter, tror jeg. Det er ca. 65 hestekrefter, og den kan ta over jobbene vi har stolt på David til å gjøre de siste årene, og vi tror denne klarer det uten store problemer. Planet løftes høyt, ser du, nesten loddget. Og en stund der så var vi redd for at traktoren ville falle ned. Men sjåføren hadde god kontroll på det han drev med. Så kjører han bilen fram, og planen legger seg ned mot veien til den nesten er flatt. Og så kan traktoren kjøres av. Det hender jo at ting går som man ønsker, og i dag var en sånn dag. Dette er en Volvo BM 2250, og den skal erstatte vår gamle David Brown. En arbeidshest med litt historie i metallet. Den bærer litt preg av et liv i arbeid. Den ser ikke helt ut slik den gjorde originalt, men det gjør den jo ærlig, da. For her på Lindalandet så trenger vi ikke noe som er perfekt. Altså vi trenger noe som starter, noe som går, og noe som tåler vinter, snø og hverdag. Dette her er ikke en video om spesifikasjoner. Dette her er starten på et nytt kapittel. Det er en stor traktor på et lite småbruk. Og den har en helt klar oppgave. Denne traktoren er faktisk større enn den vi er vant til. Tyngre og kraftigere. Og helt ærlig, litt for stor for vårt lille småbruk. Men altså, noen ganger handler ikke valg bare om størrelse. Det handler om muligheten. Vi fikk en god pris. Traktoren sto i nærheten, og frakten ble overkommelig. Og viktigst av alt, vi trengte noe som kunne ta de tunge takene. Og der får den stå. På gamle plassen til Daviden.
Oi, den var jo veldig hard da. Og bare å dra, ja. Ja, ja. Dette var som å gå inn i en lastebil. Her var det mye rart som ikke jeg er vant til. Så jeg må nok få litt opplæring av gårdsgutten. For her, jeg er jo vant til å ha liksom girspaker her. Og så når jeg kjører denne her nå, så kommer jeg til å lete her. Men her er det spaker her. Og ja, det der er vel, og så er det noen rare lysspaker. Og ja, nei, vi får se. Ja, sånn ser det da ut. Lyser det noe i hvert fall. Det ser jo veldig artig ut da. Og så har vi en gammel radio. Og den virker jo ikke lenger, siden det er FM. Og det er jo dumt at de har lagt ned FM-båndet egentlig. I hvert fall med all uroen vi har i verden i dag. Takk. Det er helt... Oi. Terninger da. Hva skal vi gi denne for noe? Terningkast... Nei, vi får være litt forsiktige i begynnelsen. Vi kjenner den ikke enda. Skal vi holde oss på en 4, eller? Eller... Ja, disse fulgte traktoren. Og det er jo alltid gøy. Skal skru av igjen, så ikke står og bruker strøm. Det er jo viktig å huske at vi må dra alltid åt håndbremsen vid parkering. Ja. Vinduene er hele. Bakvinduet er helt. Sete nesten helt. Spiller ingen rolle. Sitter godt for det. Følger med kulepenn. Tak inn. Noen gamle sikringer. Antageligvis ikke virker. Vel. Caps har vi fått nå. Alltid gøy. Kjør med omtanke. Husk velte og steile farten. Hold taket åpent under kjøring på islagt vann. Ja, vi har et vann her nede man kan kjøre på, men jeg tror ikke vi har noe der å gjøre. Her er et fint håndtak man kan holde seg i når man skal ut og inn av traktoren. Den er ganske svær. Oi, og høyt ned. Så jeg må faktisk ta et trinn til, så jeg kan ikke gå fra første trinn og ned. Mer advarsler.
Her får vi laget til noe gitter som vi kan lage og sette opp der. Æsj, der altså. Ja, da får vi ønske Volvoen velkommen hit til oss. Jeg tror dette blir bra. Vi må bare bli litt kjent med hverandre, og jeg må da få litt opplæring og bruke denne karen her. Nå er det jo litt glatt her da, så han må også ha kjettinger før vi kan begynne å bruke den. Så det får vi sammen for å ordne om ikke alt for lenge. Men for nå tar vi kvelden, for nå begynner det snart å bli mørkt. Så takk for at du så på. Vi blir alltid glad for en tommel opp. Og hvis du liker det du ser, så abonner. Takk for nå. Ha det! Ja, kan vi gå inn igjen til? Ja, nå går vi inn.